Hei og velkommen til denne her livesendingen for alle Tine sine eiere. I dag klokka 9 om ett lite kvarter så blir resultatet til Tine-gruppa offentliggjort. Jeg har med meg både styreleder Marit og konsernsjef Ann-Beth som skal få lov til å snart komme på og gjøre rede for tallenes tale. Men vi må smøre oss med litt mer tålmodighet fram mot klokka 9. Sitte på nålet fram til da, og det skyldes rett og slett børsregelverket. Og så skal vi bruke det neste kvarteret også godt. For Marit, vanligvis har jo du Teams-møter du med tillitsvalgte når Tine legger frem sine resultater. Denne gangen her så gjør vi det litt annerledes og åpner opp for alle eiere av Tine. Og de eierne her har du møtt mange av de siste ukene når du har vært rundt og hatt møter rundt om i Norge. Så jeg tenker jeg faktisk skal starte med å utfordre deg på å gi en slags kort oppsummering av hva er det du har sagt på disse her møtene? Ja, først av alt så er jeg jo veldig opptatt av at vi har snakket i lag, og at vi har hatt dialog og diskusjoner. Og så har det nok vært tre hovedtemaer som vi har gått igjen på alle møtene, og det har handlet om den situasjonen vi har stått i det siste tida, med melkemangel og de dilemmaene som Tine har stått i så måte, og så nytt Norge-merke. Og så er ingen tvil om at det har vært veldig mye diskusjon, veldig mye behov for å snakke om økonomien i melkeproduksjon. Behovet for at den bedres. Vi opplever økte kostnader på gårdene våre som ikke er kompensert. Så det har vi brukt mye tid på og på møtene. Og det tredje temaet som har vært med oss har vært utviklingen til Tine fremover. Vi er mange som er opptatt av at skal vi kunne levere melk fra gårdene våre, så fortsett som melkebønder, så må Tine levere resultat ikke bare i dag, men også om 5 år og om 10 år. Mm. Nå er du innom bonden sin økonomi, som jeg får lov til å spørre deg helt konkret. Hva er det Tine, hva er det styret skal bidra med for å være med å styrke økonomien til melkeprodusenten? Ja, styrets rolle i så måte handler jo om å sikre at vi har et godt og solid selskap, et godt og solid samvirke, også i tida fremover. Sånn at vi får omsett melka våre og bygge på de gode merkevarene som vi har, utvikle selskapet både i Norge, men også internasjonalt. På det viset kan vi levere et solidt selskap, og på det viset kan vi levere økonomi til bonden. Og så skal vi jo også spille inn målpris til jordbruksforhandlingene. Og det er ikke noe tvil om at vi også må bruke budsjettmidler, og vi må ha kostnadsreduksjoner til melkeprodusentene i det jordbruksoppgjøret som kommer til våren. Ja, vi kommer til å være tydelige inn der. Ja, det gjør vi. Og så har du jo vært på mange møter gjennom de siste ukene. Hva er det du tar med deg hjem, Marit? Det aller viktigste er kanskje behovet for sånne møter. Ja. Det har vært veldig velkomment. Vi kommer fra en tid med pandemi der vi setter mye på Teams. Og vi har hatt mye Teams-møter og mye informasjon. Men det å snakke i lag og det å diskutere, det er viktig. Og ikke minst når vi skal utvikle Tine nå videre fremover, så blir det viktig. Og så er det som sagt bondeøkonomi og behovet for kraftfulle tiltak i så måte, og utvikling til selskapet vårt. Mm. Marit var jo innom også melkemangel, Ann-Beth. Og det er mye som har skjedd på kort tid den siste stunden. Hva tenker du om den situasjonen, du? Nei, først vil jeg si jeg er veldig glad for å se vi begynner å få inn litt mer melk de siste ukene, for det trenger vi. Nå må vi også ha fokus på å bygge opp lagerne våre på ost, som jo er veldig lave etter den mangelen vi har stått oppe i den siste tiden. Og så tror jeg også det er viktig bare å minne oss selv på at vi ikke må gå fra den ene grøftekanten til den andre, sånn at vi plutselig har alt for mye. Så det er å balansere på den riktige knivseggen, for det er klart å havne i enten for mye eller i den mankosituasjonen vi har vært i nå. Det er veldig vanskelig og vondt. Mm.
Og hvis man skal prøve å se litt positivt da, og finne noe positivt i den situasjonen vi har stått i, så handler jo dette i bunn og grunn om også at vi har solgt mer norsk mjølk. Og vi er jo her i dag for å snakke om resultatet, for å snakke om 2023. Hva vil du trekke fram spesielt, Marit, for 2023? Ja, hvis vi starter med inngangen til året, da, så startet vi med ganske høye lager. Og vi startet med en usikkerhet om hvordan markedet ville utvikle seg. Vi kom fra pandemi, vi så i dyrtid, vi så at folk handlet billigere varer, kjøpt mer på kampanjer. Så vi var usikre på hvordan markedet ville utvikle seg. Og så så vi nok at droppen ikke ble så stor som det vi har forutsett. Og det er jo, som du sier, en gledelig nyhet. Og begynte å snakke om at vi manglet melk allerede på våren. Øka forhåndstallet i juni. Og så tror jeg jo mange til oss husker sommeren 2023 som en dårlig sommer for oss som driver i melkeproduksjon og driver med gras. Og så var vi jo innom da, hvordan vi endte med 1% for lite melk. Så vil jeg jo understreke det du sier, at vi har lyktes i markedet. Og vi husker også oste-VM, og vi husker vi har vært i kåret til bærekraftsselskap, og så videre. Og vi husker jordbruksoppgjøret, som jo ble definert som et melkeoppgjør. Jeg er så sikker på at alle kjenner seg igjen i det, men det vi prioriterte fra Tines side inn i jordbruksoppgjøret i fjor, var jo investeringsvirkemidler. Og så var det å få gjort noe med kvoteordninger, sånn at det ble mer samsvar mellom det å eie og det å produsere på kvoten. Så det er vel liksom, hvis du skal ta en sånn fort oppsummering til 2023. Så skal vi gjøre et dypdykk inn i tallene når klokka nærmer seg klokka ni. Men Marit er innom markedet, Ambet. 2023 var også året hvor Tine Essa lanserte en ny kommersiell strategi. På hvilken måte har den staket ut kursen for selskapet? Nå er en strategi langsiktig, men vi så allerede tidlig tegn 2023 om litt av det vi hadde jobbet med gjennom 2022. En strategi som definerer hele mat- og drikkemarkedet som vår mulighetsrom, ikke bare meieri, og det gir jo noen muligheter. Og da jobbet vi jo særskilt da, gjennom 2023 med ordentlig innsikt. Vi definerte de vekstmulighetene som lå på tvers av mat- og drikkemarkedet. Vi lykkes, og vi trenger mer melk, og det er jo hele kjernen i det vi skal gjøre, er å lykkes i markedet for å ha et godt og sunt og solidt selskap for våre eiere. Da kan vi også gå innom et tema som jeg vet du har snakket mye om, Marit, og det er volum. Det er mange her som lytter inn i dag som helt sikkert også har hørt. Du har formuleringer på det. Hvorfor er du så opptatt av volum, Marit? Jeg er opptatt av volum fordi det er bærebjelken i økonomien til oss melkeprodusentene. Det er bærebjelken i økonomien til selskapet vårt. Og i en tid der vi ser et Europa som blir varmere og varmere, og risiko også for lavere produksjon til melk i Sør-Europa. Vi har en dyrevelferd vi kan være ekstremt stolt av, og veldig lite antibiotikabruk. Det er jo en mulighet for norsk melkeproduksjon. Og i en beredskapssammenheng, og når vi snakker om økt selvforsyning, så må vi jo ikke produsere mer. Vi må produsere mer, mener jeg. Og det er jo det er grunnlaget for å ha et landbruk i hele landet. Og så vet vi jo det at en stor del av produksjonen vår er utsatt for betydelig importkonkurranse. Da. Og jeg tenker først og fremst på det er råkproduktene, sånn som pizzaen for eksempel. Og en tredjedel av volumet vårt går til den typen produkt. Og så er det sånn at vi må, altså melkprisen eller målprisen, den må borre oss av alle produktene. Vi kan ikke ta penger fra ytproduktene og gi til pizzaosten, eller fra Tine Industri og gi til norsk melkeråvare. Og derfor så mener jeg at det blir viktig og viktigere å opprettholde Tine som den merkevareselskapet, bygge inn enda mer verdi i varene våre, sånn at vi ikke bare blir råvareleverandører,
men at vi faktisk får tak i den merverdien. Og da er jo det å lykkes i markedet som anbefaler seg, både i det norske markedet, men også i det internasjonale markedet, veldig viktig. Så det handler om, ja, det handler om volum. Det handler om å jage melkeprisen oppover, sånn som vi har hatt som strategi. Og det handler om å sikre et solidt og godt selskap, sånn at vi også kan ha etterbetaling i tida fremover. Da, Marit, innom markedet. Jeg tør å påstå at du er en dame som har lang erfaring, mye innsikt i både det norske markedet og i det internasjonale markedet, Ann-Beth. Så jeg skal stille deg et spørsmål. Jeg tror veldig mange som lytter inn her i dag lurer på, er det sånn at økt melkepris vil føre til at Tine selger mindre mjølk? Jeg har først lyst til å påpeke at melken er jo, altså det hvite gullet, som jeg kaller det, er jo hele fundamentet vårt, og det tror jeg vi er enige om. Merkevarene våre, som du snakker om, er jo vår store verdi. Det er jo også det selskapet bygger markedet med. Markedsforståelse er jo helt avgjørende, og det er å lykkes i markedet. Det å forstå markedet er også knyttet til pris, og det er mye prissensitivitet akkurat nå. Altså, folk responderer på lavere priser. Vi ser særskilt et godt eksempel i løpet av andre halvår 2023, hvor vi har hatt betydelig konkurranse på revet ost fra Synnøve Finden. Og de kaller det jo revet, for det er jo en analog ost, altså ikke ekte ost, som vi kaller det i Tine. Og mistet betydelige andeler fordi det er et lavere prispunkt. Og da har forbruket jo konvertert og gått over solgt og kjøpt Synnøve i stedet for. Det responderte vi ganske raskt på, det å forstå markedet. I løpet av sommeren så klarte vi å komme på plass med et alternativ til en bedre pris, altså en økonomipakning på revet ost, som jo da har en bedre pris, den beste prisen av det som er ekte ost, en god konkurrent til det som var revet analog ost. Og i løpet av det siste halvåret så har vi faktisk tatt tilbake markedsledeposisjonen, økt med 15% markedspoeng, hvis du kan kalle det det. Og det viser jo litt om at vi må være tett på markedet, vi må forstå, og vi må også forstå forbrukeradferd og prissetting. Klokka tikker inn mot klokka ni, men jeg skal stille deg et lite oppfølgingsspørsmål der, Ann-Beth, for jeg vet at du er opptatt av å sette forbrukeren i sentrum. Du er inne på det nå, men hvorfor er det så grunnleggende viktig for oss? Nei, for til syvende og sist, så hvis ikke forbruker velger oss, og velger våre fantastiske merkevarer basert på det hvite gullet, ja, da har vi jo ikke det fundamentet for volym, da har vi ikke det sterke fundamentet i selskapet. Så det å forstå forbruker og bli valgt og preferert, og være bedre enn konkurrentene våre, og bedre enn konkurrentene i hele mat- og drikkemarkedet, det er helt avgjørende. Og hvilken rolle spiller kundene inn her da? Nei, kundene er jo egentlig, hva skal jeg si, døråpneren til forbrukeren. Så det er klart, hvis ikke vi også gjør noe i forhold til kundene, i forhold til at de tjener penger på det vi leverer til dem, og faktisk leverer produkter som går ut av butikk, for de er jo opptatt av det vi kaller rullering ut av butikk, så får vi ikke plass hos kundene. Men vi må være på riktig pris, og så må vi komme med et attraktivt produkt basert på god forbrukerinnsikt, sånn at de faktisk får varer ut av butikk. Marit, før vi skal rulle inn og titte på tallene, hva er det du har vært mest stolt av i 2023? Jeg er stolt av selskapet vårt. Jeg er stolt av Tine, jeg er stolt av alle de gode merkevarene, og jeg er stolt av bønder i hele landet som bretter opp armene og hver eneste dag, morgen som kveld, går i fjøset. Og det synes jeg vi skal kjenne på alle sammen, og det vi bidrar med til samfunnet, Ikke bare i form av mat, men i form av arbeidsplasser, bosetting, beredskap. Altså, det at vi er viktig for Norge, det er jeg stolt av. Det er jeg også stolt av, for å være en del av. Jeg tenker at vi skal benytte anledningen til å være litt tidligere ute i de som lytter i nå på en liten sniktitt før alle andre, og gå inn i resultatet. Vi skal få opp en presentasjon her nå, som du skal få lov til å presentere først, Marit, og så kommer Ann-Beth inn for å gi et ytterligere dypdykk. På takket være dedikasjon og innsats gjennom hele verdikjeden vår i 2023, så kan vi levere et godt resultat for Tine-gruppa i året som har gått. Det betyr også at vi kan dele ut over 1 milliard kroner i etterbetaling til oss eierne. Etterbetalingen for 2023 har styret foreslått til å være 77,3 øre.
Det er som sagt 1 milliard, og det er 85% av resultatet vårt. Så er det sånn at det må skapes før vi kan dele. Og da, Ann-Beth, vil jeg at du skal ta oss litt igjennom med tallene og grunnlaget for at vi kan levere et så godt resultat. Tusen takk, Marit, for alle oss som jobber for flotte eiere og for dette fantastiske selskapet, så er dette en utrolig fin dag. Vi har hatt en økning i salgsinntekter for hele Tine-gruppa. Da snakker jeg alle sammen, døtre og Tine SA og hele selskapet, både Norge og utland. Inntektene gikk opp da med 6,6%. Det er klart mye har vært drevet av godt prisarbeid, for det har vært helt nødvendig med både inflasjon og økte kostnader. For Tine SA, meieridelen, så har vi hatt en volum tilbakegang på 0,8%, for Diplomis 0,4% og Fjordland en tilbakegang på 1,4%. Så vi ser noe volum tilbakegang i markedet, men vi ser da også betydelig topplinjevekst eller inntektsvekst på 6,6%. Altså vi runder av på 26,5 milliard kroner. For driftsresultatet, som er jo grunnlaget også for den etterbetaling Marit nettopp har snakket om, den får også en betydelig økning på 166 millioner i 2023 i forhold til 2022. Det er det vi snakker om hele tiden i forhold til fjoråret. Altså en økning på over 13%. Så det er grunnlaget for et godt resultat, et selskap som presterer, ansatte som kommer på jobb hver dag, og ikke minst eiere som leverer dette fantastiske hvite gullet som er fundamentet vårt. Årsresultatet etter skatt, som jo også er grunnlaget da for etterbetaling, er på 1,2 milliarder, altså en økning på 7,5% fra 2023. Og da må man jo inn og forstå. Jeg snakker mye om markedet, vi snakker mye om volum, vi snakker om det å lykkes å forstå med disse fantastiske merkevarene våre. Og da har jeg jo lyst til å gå litt tettere inn i markedet, sånn som man også ser litt av de aktivitetene, hva vi har vært stolte av hva som faktisk virkelig lykkes fra hele Tine-gruppa i 2023. Da går jeg inn i det vi kaller dagligvaremarkedet. Og husk på at Tine har også en stor omsetning i storhusholdning og til industri, kunne pizzaosten som Marit snakket om, men nå vil jeg bare se på dagligvaremarkedet. Det lykkes er å virkelig forstå forbruker og kunde, og det er å da kunne skape den verdien vi snakker om. Og her er det viktig å forstå, faller melkekonsumet på blant hvit søtmelk, så må vi klare å respondere i forhold til forbrukerbehovene på andre ting. Og da har jeg med meg noen veldig gode eksempler. For Tine SA, her er jo det avgjørende av bærebjelken selvfølgelig melk og ost, men det å virkelig forstå da hva vi kan bruke den hvite gullet til, det er viktig. Proteintrenden er stor. Vi ser for de som følger med på TikTok eller sosiale medier eller leser trendrapporter, så vet vi det med proteinkost er viktig. Totalt sett så øker markedet i verdi, det faller litt i volum, og Tine står seg relativt godt, stabiliserer en sterk posisjon og har da 57,8% volumandel av meierimarkedet og 55% i verdi. Og da har jeg også tatt med meg det eksempelet som jeg snakket om i sted, Tine Revet Ost, som jo nettopp da gjør at vi responderer godt og tar en solid markedsposisjon. Den er stabilisert da fra 2022 og er da igjen et eksempel på denne kommersielle strategien hvor vi ligger tett på og virkelig leverer det forbruker forventer av oss og våre kunder. Så kan vi gå inn på Diplomis, et selskap vi også er veldig stolte av, som omsetter for rundt 1,2 milliarder, altså en vesentlig del av Tines omsetning. Selskapet veier 100%. Diplomis har da en vekst på rett under 6% i 2023. Har vært truffet av også denne dårlige sommeren. Nå har vi forbrukere, fordi når de da både står i storm og vind og regn, så er ikke is det som frister aller mest. Så vi hadde en ganske tøff sommer for Diplomis. Ikke desto mindre så klarer Diplomis i et litt krevende marked å stå seg veldig godt, lykkes, øke betydelig sin markedsposisjon. Nå er de i det vi kaller paritet helt like med deres andre største konkurrent.
og har da en økning på over 1,5 prosentpoeng i markedsandel. Det er veldig flotte tall på volumsiden, og også pluss 1% på verdi. En av grunnene til, og da er vi tilbake til dette med forbrukerinnsikt og virkelig forstå, en av grunnene til Diplomien sin suksess i markedet i 2023, er nettopp at de drar frem disse gamle favorittene, bestselgerne, de involverer forbruker, og de lytter inn. Så denne Sitting Original, den het noe annet før, men Sitting Original har jo vært en av bestselgerne i markedet gjennom 2023. Og vi topper listen på disse vi kaller stykkis, altså disse man går og kjøper i frysedisken 1 og 1. Så kan vi gå til Fjordland, og her er nok et eksempel på det å være tett på. Fjordland har jo en litt større portefølje enn det som Diplomis har. Vi er både innen meieri, det er innen ferdigretter og dessert. Innen ferdigretter så øker Fjordland sine andeler. Her er tatt med et eksempel på indisk mat, som jo heter da Butter Chicken, en som ble lansert i 2022, som nettopp gjør at Fjordland kommer til å være med en bestselger både innen indisk mat, men også på ferdigretter, og rullerer da 600 000 enheter av det i 2023. I sum på ferdigretter tar Fjordland andeler, og så taper Fjordland totalt selv 0,7 prosentpoeng, fordi at de nettopp har også en posisjon på yoghurt, som har vært veldig krevende for dem gjennom 2023. I sum står Fjordland seg også godt på det som er den viktige delen av kjerneporteføljen sin. Og da hopper jeg raskt videre til litt mer salgstall, for dette vet jeg er et område som både interesserer og krever å bli litt mer sett nærmere på. Utenfor Norge, nå konsentrerte jeg meg om Norge, så har vi fire selskaper som vi følger finansielt. Det er Northland Inc. i USA til venstre, det er Northland Limited i UK, altså i England, så er det Wernersson i Sverige, og så er det jo Irland og osteeksport. Sånn rapporterer vi internasjonalt, hver for seg, men også samlet. Salgsinntekter, og dette har man jo en tendens til å glemme, men salgsinntekter på over 4,7 milliarder utenfor Norges grenser. Her har også økningen vært bra. Topplinjen har økt med 8,2%, drevet av veldig mye prisvekst. Og så ser vi internasjonalt, vi snakker mye om dyrtid, økt inflasjon, krevende marked i Norge, og det er egentlig ganske likt det vi ser i utlandet for øvrig også. Dette har vært en veldig viktig drivkraft for den resultatutviklingen vi har sett, at prisene øker, og at vi har måttet også respondere på samme måte ute. Det som er gledelig er at Wernersson, som dere ser, har tikket inn på over 1 milliard svenske kroner. Det har vært en stor milepæl for vårt svenske selskap å passere 1 milliard, og det skjedde 18. desember, så det var en stor markering i Sverige. Når det gjelder internasjonalt for øvrig, så hvis dere leser tallet i midten, litt krevende små tall, men det er et uttrykk for vår underliggende prestasjon finansielt. Og der vil jeg si at vi har ryddet mye portefølje for å jobbe med lønnsomhet utover kun pris, har vi også jobbet med å få lønnsomhet i det vi selger i utlandet. Og derfor så er det vi kaller EBITDA en uttrykk for den underliggende prestasjonen i selskapet. Så vi ser nå en betydelig økning i prestasjonen. Den gikk jo fra å være negativ eller svak positiv og øke til 132 millioner i 2023. Så det er en bedring i underliggende prestasjon, og så er det noen enkeltposter som gjør at det tallet som står nederst, altså EBIT, det er etter avskrivning og nedskrivning, er negativ. Men det er det vi kaller engangsposter. Så en underliggende mye bedre drift, også internasjonalt, med 132 millioner på tvers av alle selskapene. Så har jeg veldig lyst til å bare veldig raskt gå inne om bærekraft. Vi snakker veldig mye om bærekraft gjennom hele verdikjeden. Dere er helt avgjørende for at vi skal klare å evaluere på det bærekraftsambisjonen vi har fremover. Men det er også et veldig viktig arbeid som pågår ellers i verdikjeden. Og derfor har jeg lyst til å ta frem noen av det vi kaller suksesshistoriene i 2023.
For det jo knyttet til flere av de tingene vi da har som ambisjon. Og vi begynner helt til venstre. Det å jobbe med holdbarhet på produktene våre gjør at matsvinnet går betydelig ned. Vi jobber veldig mye med da, datomerking på fløte, på melk, på rømme, alt som er ganske dagsfersk. Vi kvitterer ut 23 dagers holdbarhet på Bergensanlegget i disse dager, som er et veldig viktig drive for matsvinn. Vi vinner plastløftet tidlig i 2023. Tine vinner plastløftet fordi vi har gjort noen endringer på emballasjen på våre rømmebeger. Så det å jobbe da målrettet på hver enkelt type produkt vi har er ekstremt viktig. Så har Tine Marie på Jæren også da gått over til fornybar energi med da bioenergi fra flis i stedet for fra naturgass. Så da er vi tilbake til utslipp på meieriene, som også er en viktig del. Og så helt på slutten av året så kvitterer Diplomis ut den veldig anerkjente prisen som årets miljøfyrtårn, som er et uttrykk for veldig mange ting som det har vært jobbet godt med i Diplomis, og særskilt også på emballasjesiden. Så her jobber vi både med matsvinn, vi jobber med utslipp, vi jobber med emballasje, og vi jobber også med hele verdikjeden, sånn som Diplomis er et tydelig uttrykk for. Så står vi nå godt på vei inn i 2024, og da, for dere som da leser årsrapporten, så har vi også litt rundt disse utsiktene. Det er klart vi går ut av et år med et solid fundament, det har jeg lyst til å si. Vi har en bra fart ut av 2023 inn i 2024, og så er det noen ting vi er liksom særskilt oppmerksomme på, som vi har lyst til å bare raskt dra igjennom. Vi er selvfølgelig opptatt av melk. Den situasjonen vi har stått i den siste måneden har vært veldig smertefull for mange av oss. Så det å få til den kvotefyllingen, slik at, som vi hadde litt lavere på i fjor, er ekstremt viktig for å ha den riktige melkeinngangen. Vi er opptatt av konkurranse. Vi får konkurransepolitiske tilskudd, som jo reduseres 1. juli i år fra våre konkurrenter med ca. 25% av det totale tilskuddet på 200 millioner. Og så er det noe med importen. Vi følger den også. Vi ser heldigvis en viss utflatning både i 2022 og 2023. Det er klart den norske kronen gjør det mindre attraktivt å selge utenlandsk meieri, og det må vi jo bare benytte og utnytte. Så tror vi fortsatt 2024 vil by på ganske høy inflasjon, både i Norge og ute, både gjennom pris, lønnsøkninger og andre viktige KPI-er. Så er det forbruksmønstre vi også er litt særskilt oppmerksom på. Jeg har dratt frem et eksempel med revet ost. Men det er det at vi ser at det er betydelig større trykk på kampanjevarer, priskutt og også kjedenes egne merkevarer. Så det må vi være tett på markedet og respondere på riktig måte. Så er det de internasjonale forholdene. Melkeprisene og melketilgang, og som Marit snakket om, det er melkebelte, det er krevende i Sør-Europa. Og det er klart, det har en viss effekt både på våre priser og på også ubalansen i tilbud og etterspørsel utenfor Norge. Bærekraft vil stå høyt på vår agenda i 2024 langs hele verdikjeden. Klima, utslipp og folkehelse er ekstremt viktig for at vi som matprodusenter og matselskap skal være relevante og bli valgt. Og det kommer til å kreve investeringer gjennom hele melkeveien for å levere på det. Så vil jeg bare si, jeg tenker 2024 starter bra. Nå skal vi jo møtes mye fremover, så kan vi snakke mer om. Vi har et solid fundament inn i året, med noen fantastiske eiere, vårt fantastiske hvite gull, våre flotte merkevarer, men ikke minst alle de fantastiske Tine-ansatte som går på jobb hver dag for å skape det solide fundamentet vi har i selskapet. Så det er Ingrid. Yes, da skal vi straks runde av her i dag. Jeg vil minne om at vi gjør et opptak av denne halvtimen, og den vil legges ut på tinemedlem.no i løpet av dagen. Og så tenker jeg som så at du skal få lov til å få siste ordet, Marit. Ja, tusen takk for det, og tusen takk for en god orientering, Ann-Beth. Og jeg er jo helt enig med deg. Vi har et solid og godt selskap som vi skal bygge videre på i tida fremover. Og så skal vi nå snart
alle sammen treffes i årssamlingen, som starter allerede på mandagen. Jeg oppfordrer dere alle sammen til å komme på årssamlingene, være nysgjerrig på utviklingen til Tine samvirke våres, og hjelpe oss å diskutere også veien videre. Med det ønsker jeg alle en riktig god dag. Ha det bra!